Jeg skal prøve å trylle frem en liten bukett av de som har stått på denne tradisjonsrike scene. Det vanskelig å ta i en revybukett, men hvorfor ikke ta opp den største rosen av dem alle, Einar Rose. Ja! Og for å gjøre det litt internasjonalt, ladies and gentlemen and gangsters. Ja, her la patron. Jeg en velkjent person. Jeg født på kampen, men ikke sier det bort til noen. Neida, det ikke der jeg skal begynne, sier du. Neida. Jeg skal heller fortelle litt om kjelleren. Nede i denne kjelleren, der et eventyr, forstå. En av kellerene mine kom forbi et bord der, og så spurte gjesten om å få et glass martini. Dette ikke mitt bord, sa Kenner, dermed tok gjesten bordet. Takk, forstå. Men nå har ikke jeg tid til å være lenger. Jeg skal ned i kjelleren. Jeg flyr opp og ned. Ja, først så flyr den opp. Og så flyr den ned. Og så ruller den av sted. Mens Bukk Jensen på toppen av det faller inn med litt gråt. Er det rart? Den blir våt. Og får lyst til å gråte litt mer. Når den synger om blakken og stua til mor, leker klumpen i halsen min, elvator. Først så går den opp, og så går den ned, og så stopper den et sted. Men Sankt Jens, han tar det høye sted. Kastanjene blomster i bygde allé, kan mangt et under skje. Ja, høye sida, de kan jo reise alt av det. Ja, jeg bare kan stikke meg, sa det oppi der, Ronny. Nei, og koselig det var å se det, det kan jeg aldri gjøre. Jeg vet at jeg blir så full av humor og far og tante vi alle sammen. Men nå skal jeg lage litt sånn litt dittum deg i den spalatutten jeg har foran meg her sånn. Og nå må dere lya. Ja, for da kommer jeg tærlig ordentlig. Men skal jeg synge noe her nå, så må det bli denne her. Ja, her ser i knuten den glaste gutten i dalen. Jeg har purka på garn. Ja, vi koser oss nå så herlig. Ja, det blei sus i sassafrassen for Skagestad og meg. Og hei, dillum, hei, oli, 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 ei, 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 ei. Da vi satt oss sammen på purka og rei. Ja, hei, dillum, hei, oli, oli, ei, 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 ei. Jubileifen. Vi må ha inn flere her. Vi har flere her nå. Vi har Karsten Byring. Velkommen skal du være. Her telefonen din. Jo, takk for det. Det deg, Bresjnev? Nei, Leonid. Jeg vil gjerne være dus med deg. Om vi kommer til OL? Jo, vi kommer en tur, vi. Kanskje. Nei, vi har mye å stri med hjemme på Bergå. Vi har bokstaven andre veien nå. Vi er LO. Hva, sier du? Om vi vil ha noe land, sier du? Nei, vi har nok land, vi. Hoja, Leonid. Ja, her en dag så dyttet vi ulde halve bekkelaget, hvis han nå ligger sur, så er det. Ja, ha da. Ja, jeg håper vi ikke kommer. Får heller håpe at vi kommer. Ha da, Leonid. Skal hilse deg fra Juster. Han 70 år, den 14. Ha det. Men vi har flere som står utenfor og venter. Her kommer selveste Arve Oppsal. Jeg har vært i marine. Og da jeg var på et av de lengste toktene ute i Nordsjøen, så kom jeg kaptein, og så sa han, nå skal du mønstre, sa han, og det var nede i Bremen, og skal jeg gjennom tollen, og så hadde jeg med meg en lerkrok under den høyre armen. Hva er du har der, sa tollen?
mirakelvannet, sa jeg. Jeg syns det lukter sprit av den, jeg, sa tolleren. Ja, da må mirakelet være skjedd alt, altså. Ja, det var det vi fikk av tilbakeblikk på de forgangne år og på stjerner som har stått på scenen vår. Hei, gratulerer med dagen.